Ja, vi trenger jo filosofer da, nettopp for å klare å tenke nøye gjennom premissene for de tingene vi gjør. Det er kanskje lett å tenke at ja, hva skal vi med disse filosofene? Vi kan klare samfunnet, vi kan klare oss godt uten. Og vi kan jo kanskje det på kort sikt, men problemet er at alternativet til å tenke nøye om filosofi, det er å bare ta filosofi for gitt. Og vi vet opp gjennom historien så har folk tatt forskjellige grunnleggende prinsipper for gitt. Om hvem vi er, hva som er rollen vår i verden, hva som er rett og galt. Og hvordan vi svarer på de spørsmålene, da, de er veldig, veldig viktige. Så det å ha noen som jobber med de spørsmålene, og prøver å anvende argumentene derfra til de temaene vi diskuterer i samfunnet, da, tror jeg er veldig viktig. Jeg tenker at vi trenger filosofer mer i dag enn noensinne. Og da vil jeg peke på særlig to ting. Og det ene er at vi lever i en veldig polarisert, i et polarisert samfunnsklima. Folk oppholder seg mye i ekkokamre på nettet, og veldig mange av debattene i samfunnsdebattene er preget av at man vil vinne, ikke sant? Jeg tilhører den rette flokken, og det vi mener er rett. Mens det den motsatte flokken mener, det er galt, og de er onde, og vi er gode. Det er en sånn karikatur på samfunnsdebatten. Mens de filosofiske dydene, da. Det handler jo nettopp om å la det beste argumentet vinne, fremstille sin motstander, altså forsøke etter beste evne å forstå argumentene til sin motstander. Og veldig viktig at man er villig til å innse at man har tatt feil. Det ser jeg ikke mye tegn til når jeg ser på TV-debatter eller følger med på nettet. Og den andre tingen tenker jeg på den teknologiske utviklingen. Der er det, ja, det er flere aspekter ved den som gjør at filosofer er viktige, men én som kanskje ikke er snakket nok om, er jo den enorme mengden med data som samles inn om den enkelte, og som brukes av psykologer som jobber høyt oppe i teknologiselskapene, til å manipulere ønskene våre og viljen vår. Og da tenker jeg det er enormt viktig at vi nå har kritisk sans og evner å tenke kritisk, fordi ettersom teknologien utvikler seg, så vil også teknologien påvirke ønskene våre, og det er veldig skremmende. Så kritisk tenkning er viktig.